Vi held på kapittel 5 om stokastiske variabler, eller som også vi kaller dem, tilfeldige variabler. Så hvis dere vil, så kan dere slå opp på side 116 og skrive stokastisk overfor tilfeldig for det samme tingen. Så det kan vi gjerne starte med. Skriv stokastisk der nå. For det er samme tingen som tilfeldig. Det er samme ordet, og det brukes litt om hverandre, og det er samme tingen. Og vi holdt på i går med å presentere regnereglene. Og det var to typer av regneregler vi hadde. Det var regneregler for forventning. Og de ser sånn ut. Og nå er vi på side 125. Regneregler for forventning. De ser slik ut. Og vi har et analogt eller tilsvarende sett for regneregler for varians. Og hvis dere vil, så kan dere skrive her lokaliseringsmål her nå. For det her er jo forventning, og det har noe med lokalisering å gjøre, eller tyngdepunkt å gjøre, i en viss forstand. Altså et vekta, generelt sett vekta tyngdepunkt. Så skriv gjerne det her, at forventning kan skrive her nå, så skriver vi side 125. Side 125, altså regneregler. Så kan de skrive, altså romertall 1 da, på regneregler for forventning. Så kan vi skrive vekta tyngdepunkt. Eller først og fremst lokaliseringsmål. Lokaliseringsmål. Altså det er et mål for tyngdepunktet. Og generelt sett så kan det tyngdepunktet være vekta. Om du vil da, så kan jeg si vekta. Tyngdepunkt. Og generelt sett så kan det være ulikt da, generelt. Ulik vekta tyngdepunkt, og det kan vi gjerne skrive her et sted for eksempel. Her på side 125, på en eller andre siden. Og så har vi tilsvarende regneregler for romertall 2, det her var forventning. Og vi har tilsvarende regneregler for varians. Som er et mål på, hva for noe? Varians. Dette er et lokaliseringsmål, hva er varians? Det er variasjon, det er helt rett. Hvilke ord som er analogt med dette da, i forbindelse med varians? Spredningsmål, ja. Bra. Da skriver jeg her spredningsmål. Spredningsmål. Altså, jo større varians, jo mer spredning, eller jo mer usikkerhet, kan vi si. Og det er også et vekta spredningsmål. Vi kan skrive det her. Vekta spredningsmål. Og generelt sett så kan det også være ulikt vekta. Og en litt forenklet analogi er vekting av eksamensoppgaver. Noen oppgaver teller mer enn andre. Men en del lærere sier jo at alle oppgavene teller likt. Og det er egentlig bare et spesialtilfelle av det her, og som da minner om empirisk gjennomsnitt. Så her får vi kanskje plass til romertall 2. Der får vi sikkert plass til dette, der oppe. Og så hadde vi et eksempel der vi
såg I går på et eksempel om DNB som gjør en kredittvurdering av sine kunder og deler sine kunder inn I fire kategorier. Og gir gruppe 1 1 poeng, gruppe 2 2 poeng og gruppe 3 3 poeng og 4 4 poeng. Og på den måten så kan vi regne ut forventa poeng for kundegruppa til DNB. Og det gjorde vi I går, og fant at forventninger. Og hva har dere lyst til å skrive her, hvis dere skal skrive noe? Hvordan overgang dette? Det en setning, eller det en definisjon? Eller det en avlevning av noe annet? Eller hva det den første overgangen der? Det den første overgangen definisjonen der nå. Dette en definisjon, så hvis dere vil, på side 126, så kan dere skrive her bare def. For det en definisjonsovergang. Forventningen av en stokastisk variabel per definisjon gitt ved denne ligningen. Så dette en definisjonsovergang. Og når vi gjort det, Da har vi skrevet formelen vår, slik at I blir fornøyd, og så kommer tallet. Og det aller siste vi gjør, det å sette inn I kalkis. Så gjorde vi akkurat det samme. Vi tok et tall 39, som ikke har så veldig mye med saken å gjøre, så det kan på en måte virke litt forvirrende, men 39 bare et tall som vi kom på I farta. Litt kunstig eksempel kanskje, men det bare for å illustrere de regnereglene som vi nå nettopp har presentert. Da eksemplifiserer vi de regnereglene, og da det mye enklere å forholde seg til dem og forstå dem enn liksom de abstrakte generelle reglene. Så det ikke noe djupt I en 39-eren der, og da ser vi det at forventningen av en sum, det altså sum av forventninger, så da får du bare 39-eren pluss den vanlige e av x. Så der har vi pluss, og så tar vi gange her nå. Og når vi tar gange her, så ser vi at det ikke noe annet enn 39 gange forventninger. Så da vi ferdig med lokaliseringsmålene og tatt noen eksempler på forventning, og så går vi over til varians, og tar variansen, altså spredningen eller usikkerheten, et konstant tall. Og spredningen til usikkerheten til et konstant tall, det tar vi på strak arm, det ikke så mye å regne på. Et konstant tall konstant, og ingen usikkerhet, det ingen spredning, så variansen null. Deretter, så tok vi å regne ut variansen, og det her, denne overgangen her nå. Nå jeg på side 28. Det en læresetning, eller det en definisjonsovergang, den overgangen der? Definisjon eller læresetning, denne overgangen. Hvem stemmer for at det en læresetning overgang opp med hånd? Ok, det var ingen. Rekk opp hånden som mener at det en definisjonsovergang. Ja, det noen. Det 5-6 personer I hvert fall. Og jeg stemmer for det, så det riktig. Det her en definisjonsovergang. Så dette her definisjonen på varians. Så I tillegg til å skrive det her, så kan du gjerne skrive def. For eksempel under ligningen kan du skrive def. Og da kan vi se om vi kan svare på ja-nei-spørsmålet, varians, som per definisjon gitt ved dette her. Varians en forventning, ja eller nei?
varians en forventning, ja eller nei? Ja, det faktisk det. Varians, for dette definisjonen, expectation av avviket. Så hvis vi skal skrive det her på side 26, la oss skrive som en kommentar. Side, nei, hva det 100 og... Hva det 28, det stemmer det? 128, kommentar. Har vi skrive det der, at det som står var x... lik e av x minus e av x i andre på den måten her. Så varians per definisjon den tingen her. Men det her kan vi se på som avvik. Avvik fra snittet. Husker dere det vi tegnet opp her på tavla i går med det så der og så når vi hadde en graf sånn som dette her så dette her avstand fra prikken og ned til snittet det et avvik. Og hvis alle punkter hvor det ligger på snittet, hva avviket eller variansen da? Hvis vi har den situasjonen her at vi har hvis vi har en graf der alle punkter ligger på snittet, hva variansen her? Den null. Bra. Det ingen usikkerhet, for alle ligger faktisk på snittet. Og da dette tilfellet variansen lik null. Og her har vi flere sånne som dette her. Altså, sier jeg har et punkt her, og også kanskje et punkt her oppe. Variansen null eller ikke null her? Ikke null. Det riktig. Så dette her faktisk avviket, da. Og det dette avviket fra snittet. Avvik fra e av x. Og hva står e for? Det står for et engelsk ord. X. Ja, stemmer. Og det som ble sagt i salen, expectation. Expectation. Som er lik forventning. La oss nå prøve å lese dette her på godt norsk. Variansen til en variansen til en stokastisk variabel per definisjon lik forventninger av avvike fra snittet. Eller fra forventninger. Forventningsverdien. La oss gjøre dette her en gang til. Variansen, spredninga, altså et mål for spredning, usikkerhet. Variansen til en stokastisk variabel per definisjon lik forventninger til avviket fra forventningsverdien. En gang til. Dette er litt viktig, for det at egentlig så står alt i matematikken. De matematiske ligningene, uansett om det en definisjon, eller om det en djup læresetning som må bevises, så står egentlig alt der. Det sier ekstremt mye. Så la oss være gode til å tolke, og la oss se på det her en gang til. Dette per definisjon. Variansen til en stokastisk variabel per definisjon lik forventninger til avvike
fra forventningsverdien. La oss faktisk også skrive det her. Det her jo bare et eksempel. Så la oss skrive alt dette her på der den faktiske definisjonen av varians er. Og den tror jeg definert på side 123. Så la oss slå opp der alle sammen på side 123. Så la oss skrive det her igjen en gang til. Jeg vil så starte med å skrive en pil på x-en at det en stokkvar. Kan vi gjerne gjøre alle sammen, det plaster det, ikke det? Hvis vi skriver smått i hvert fall. Så setter jeg pil til en x-en og skriver stokkvar. Sett gjerne definisjon over likhetstegnet, for den overgangen her, det en definisjonsovergang. Så la oss kanskje skrive det her. Det blir mye skriving her, men dere får skrive så mye eller så lite dere føler for. Definisjonsovergang. Definisjonsovergang. Og den en her, altså denne en. Kan du gjerne skrive expectation på. Og allerede nå kan vi da skjønne svaret på ja-nei-spørsmålet. Varians en forventningsverdi? Ja, varians en forventnings-expectation-verdi. Og så kan vi gjerne skrive at den tingen der, altså der, inkludert den toeren, jeg kan sette en klamme over sånn, det avvik fra e av x. Så det å bare se på den definisjonsligningen der, det sier oss ekstremt mye. Og med avvik, det det vi mener med det vi illustrerer på figuren der. Det var noe vi gjorde i øving 1, var det ikke? Noe tilsvarende? Stemmer det, eller? La oss spandere på oss og se på det. For jeg tror vi gjorde det. Da går vi på Hymolde X kursmateriell. Statistikk, dokumenter. Nei. Løsningsforslag 1. Husker dere den der? Fra øving 1. Vi skulle plotte. Dette var bare empirisk gjennomsnitt da. Dette er empirisk gjennomsnitt, så sånn sett så er det litt, kan det være litt forvirrende, men det som hovedpoeng å illustrere, det at vi konkluderte med at den hadde størst varians, og det har noe med at avstanden derifra. Her ser du at de ligger nærmere snittet, mens her er det større avvik fra snittet. Så selv om dette har noe med empirisk gjennomsnitt å gjøre og varians, så illustrerer det i hvert fall hva vi mener med avvik. Ok. Da
Da går vi tilbake til eksempelet vårt, som på side 128. Så da skjønner vi den ligningen der. Og da ser vi at det vi setter inn her 2,18. Det sånn gjenganger her, det røde tallet. Fordi at det er forventninger. Og så setter vi inn for sannsynlighetsfordelingen, og så regner vi ut, og så blir det kalkisarbeid. Da bruker vi definisjonen. Og da på en måte, når vi bruker definisjonen, så gjør vi aldri en feil ting. Men det ikke alltid vi kommer i mål med det. Og eller, det ekstremt mye arbeid. Så derfor skal vi bruke variantsetninger som vi så på før. Og det er veldig arbeidsbesparende i mange sammenhenger. Og det skal vi gjøre nå. Nå tror jeg vi må viske ut litt her. Variantsetninga. Er dere som husker hvordan den ble utledet? Hvordan læresetning i matematikk var det de brukte for å utlede variantsetninga? Er dere som husker det? Ja, kanonbra, og det som ble sagt i salen er kvadratsetninga. Så vi brukte den andre kvadratsetninga for å utlede variansesetninga, og det er helt rett. Så la oss illustrere dette her. Det er i hvert fall litt arbeidsbesparende. Vi kan også varians av x. Det er varians av x, og nå er jeg på side. Vi er på side 128. Varians av x, la oss ta bare skrive opp det først når vi bruker definisjonen. Så bruker jeg e av x. E av x minus e av x. I andre, sånn, er lik prikk, prikk, prikk. Og da får vi etter mye regning 0,49. To strek bak, og to strek foran. Så skal vi gjøre akkurat det samme en gang til, men bruke variantsetninga. Og variantsetninga sier det at det her er ifølge variantsetninga lik e av x i andre minus e av x i andre. Så mens dette en definisjonsovergang, så dette en setningsovergang. Og den setningen vi bruker, som djup og som vanskelig å bevise, og som vi ikke skal bevise, bare den ene gangen vi gjorde i går, den variantsetningen er gitt ved dette uttrykket. Og legg merke til en ting, det er helt avgjørende om andre står inni hakeparentesen eller utenfor. For da kan vi bruke denne, vi kan bruke definisjonen her, og på denne så må vi bruke definisjonen. Og den er gitt ved summe i lik 1 til n av xi i andre, ganger p av x lik xi, minus legg merke til denne. Den der er veldig viktig. Så når det står x i andre der, så betyr det at vi også skal ha en andre kar inni der. Men vi ser at denne er på en måte ikke berørt. Denne blir nesten aldri berørt, så sannsynlighetsfordelingen er det det er. Det er ikke noe andre eller noe sånn fiksfakseri her. Sannsynlighetsfordelingen er sannsynlighetsfordeling. Det som skal kvadreres, altså opphøyes i andre, er den stokastiske variabelen x. Og det betyr når vi bruker definisjonen at det er denne som skal kvadreres. Denne x-en. Hva er verdien til denne? Forventninga. Stemmer, det er 2,18. Så den her er lik 2,18, det har vi fra før. Så da slipper vi å regne ut den flere ganger.
Og når vi setter inn her, da setter vi inn tall. Starter med første først. Det blir 1 I andre gange P av 1. Og da må vi bruke sannsynlighetsfordelingen igjen. Og P av 1 0,14. 0,14 pluss 2 I andre gange 0,57. Pluss, og så gidder vi ikke gjøre alt sammen mer, minus 2,18. Og så setter vi inn det og får tilnærmet lik 0,49 som før. To strek bak og to strek foran. Men det vi kan skrive her, denne metoden ofte, kan vi skrive sånn, ofte arbeidsbesparende. Denne med variantsetninger ofte arbeidsbesparende, og det skal vi også illustrere mer I øving 4 som kommer ut til helgen. Så du bruker andre kvalitetsetninger når du skal finne variansen av den som kanskje skal være av. Men når du skal finne forventningen, så bruker du bare, da bruker du ikke opp medianer. Det som spørsmålet var da at vi bruker andre kvadratsetning for å finne variansen. Det var det ene spørsmålet. Og svaret på det ja, vi bruker andre kvadratsetning for å utlede og bevise variansetninger. Men det noe vi ikke trenger å gjøre fra gang til gang. Vi bare bruker den setningen her og trenger ikke å bruke andre kvadratsetning. Men det vi nødt til å gjøre, det vi nødt til å ha I andre der, og vi nødt til å ha I andre der, så svaret på det spørsmålet ja. Når vi bruker variansen og bruker variansetninger, så det alltid andre der og der. Svaret på det ja. Det et godt spørsmål. Det andre spørsmålet når vi bruker vanlig forventning, det ikke noen kvadratsetning da, og det ingen kvadrering da, så det også helt riktig. Og la oss se på det her. Her forventninger, og her det ingen kvadrering I bildet. Så det helt rett, det du sa. Og spørsmålet var om det noen kvadrering I bildet I forbindelse med forventning. Og det det ikke, ser du. Forventning, der det ingen kvadrering. Der det rett frem regning, skal jeg til å si. Og så vil jeg også bare si... Det her med standardavvik, STD-avvik. Og dere som husker den halvmatematiske måten å skrive det på? Hva sammenhengen mellom varians og standardavvik? Dere som husker det? Hvis vi kladder litt her. STD-avvik. Alik, pam, pam, et eller annet. Varians. Noen som husker det? Sammenhengen mellom standardavvik og varians. Ja, bra. Kvadratrota blir sagt der, og det helt rett. Så det betyr at det der, noen som husker hva den der standardavvik-symbolet kalles? Sigma. Det helt rett. Sigma. Sigma, og det gresk. Det lik kvadratrota av var x. Og det blir jo enkelt nå, for det blir jo kvadratrota av 0,49. Og det 0,70. To strek bak, to strek foran.
Ok. Det spørsmål knyttet til det her? Det spørsmål knyttet til reglene, regnereglene for varians, eller regnereglene for forventning? Hvis ikke, så la oss gå da med skrive et par setninger I forbindelse som vi egentlig har brukt indirekte her nå, men vi skal på en måte nå formalisere det på en litt bedre måte, og det altså generelle forventninger. Så da skal vi presentere setninger for generell forventning. Og den har vi som sagt brukt indirekte ganske mye, men vi skal nå formalisere det vi har snikinnført allerede. Ok, og da vi øverst på side 130, generelle forventninger. Fem, tre, skriver kortversjoner, gen forventninger, generelle forventninger, og det side 130. Definisjon. Og da skjønner vi at det vi snakker om nå, det bare en definisjon. Og definisjoner, de har ikke et behov for å bli bevises. Det bare noe vi har blitt enige om, at med forventning så mener vi pam pam. Altså, for en diskret, og det kapitlet her det kun diskret, tellbare, stokastiske variabler vi snakker om. For en diskret stokkvar, x, så forventningen til en funksjon, vanlig funksjon h gitt ved e av en funksjon h av x, det lik summe i lik 1 til n, av h av x i gange p av x lik x i. Sånn, og dere kan gjerne skrive def hvis dere vil, hvor h av x lik, hva skal jeg si, en vanlig funksjon. Funksjon av den stokastiske variabelen x. Eksempel. La oss si at vi har en vanlig funksjon, h av x lik x I andre. Skal vi finne e av h av x. Og da blir e av h av x, det lik per definisjon den tingen der. Nemlig summe i lik 1 til n av h av x i gange p av x lik x i. Og legg merke til en ting. Det denne der som kommer hit, mens denne uberørt. Ser dere det? Og uansett hva vi herjer og styrer med den h-en, så sannsynligheten som sådan, den uberørt. Den er. Og da ser vi at det her blir den her da. Den jo da x i andre. Og da får vi det her blir da summe i lik 1 til
N av x i andre p av x, lik x i, lik Og da starter vi med 1 i andre gange Og så har vi sannsynlighetsfordelingen 0,14 pluss 2 i andre gange 0,57 pluss 3 i andre gange 0,26 pluss 4 i andre gange 0,03. Og det lik når vi setter inn dette her. 5,24, to strek bak og to strek foran. Så når vi har en andre der, så det en gjenganger overalt. Og dette her, det har vi allerede gjort da. Faktisk, i det eksempelet vi så på. For vi regnet ut det her, tror jeg da. Her. Nei, skal vi se. Hvor var det han vi regnet ut der? Ja, her. Her på side 28, så ser du at her hadde vi en sånn funksjon. Ser du det her? På side 28. Da ser du at her har vi at en h av x er x i andre. Og da spør jeg dere, hvis h av x hadde stått hvis det hadde stått i femte på den her. For den funksjonen her kan det være hva som helst. Det kan vi skrive. Vi kan bestemme, kan være hva som helst. Kan generelt være hva som helst. Og hvis det for eksempel hadde vært x i femte, hvordan har det forplantet seg gjennom regningen vår? Hvis vi hadde vært x i femte, hva hadde det stått her da? Ja, bra. X i femte der. Og x i femte der. Og da har det vært x i femte der. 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 Og der. Og da har vi fått et annet svar. Så her kan det, her kan det stå hva som helst. Spørsmål til det her med generelle forventninger. Som sagt, det blir et viktig tema på øving 4. Og la oss ta et eksempel på, i den sammenheng. Vi ser her forventning. Varians skal vi finne. Her er dem, for dem av dere som går på sportmanagement. Og vi skal også finne standardavvik. Så her bruker vi mye av det vi i dag har lært. Spørsmål i forbindelse med kapittel 5. Det er mange spørsmål. Ja, du har ikke skjønt den helt i andre. Nei, la oss kommentere det. Spørsmålet er, hvor kommer den der i andre fra? Og la oss se på det. Det er et godt spørsmål. Og da går vi tilbake til jordaps opprinnelse, og jordaps opprinnelse i matematikkforstand er ofte fra definisjonene. Da starter vi på scratch. Og la oss da se på variansen her på side 123. Dette her er definisjonen av varians.
Og da spørsmålet, hvorfor I all verden den I andre greia? Hva så spesielt med den? Det slik jeg oppfattet spørsmålet. Hva så spesielt med den der I andre? Hvorfor har vi det I andre helt tatt? Jo, jeg skal prøve å forklare det. Jeg skal prøve å forklare det ved hjelp av å gå tilbake til kapittel 1, så dreier det seg om empirisk varians og empirisk gjennomsnitt. Og vi må skille dem, for det her dreier seg om forventning og varians til en hva for noe? Stokastisk variabel, eller en funksjon av som en funksjon som en funksjon av stokastiske variabler. Mens det vi lærte I kapittel 1 bare empirisk varians av gjennomsnitt av verdier, skal jeg til å si. Dette her en x-en her en variabel. Det kan vi gjerne skrive. Variabel. Og spørsmålet ditt hvorfor den der I andre så viktig? Og derfor så vil jeg bare, med det lille forbeholdet da, gå tilbake igjen til den figuren der. Og så, la oss si at vi tar avvik. Og så vil jeg skrive avviket på to måter. Avvik lik pam pam. Og så vil jeg si avvik. Avvik I andre. Nå skal jeg bare finne på noen tall, da, bare for å illustrere et poeng. Men la oss si at avviket derifra oppe veldig lite, så den bare 2. Og så la oss anta at avviket derifra til dit vel ca. 150-100... La oss si at det 20, da, bare for å gjøre det veldig enkelt. Men da ser du at avviket negativt her. For dette det under. Og da avviket negativt. Så da blir det minus 20. Mens der avviket pluss 20, for dette ovenfor. Så da blir det pluss 20. Og så la oss anta da bare at den der ja, cirka minus 20 denne da, bare for å gjøre det veldig enkelt, minus 20. Og så den der, så gjør vi det også enkelt for oss, så den pluss 10. La oss bare si det. Pluss 10. Og hva blir det her? Da ser vi at minus 20 går mot 20 der. Og så blir det her en minus 10. Og dette der 2, så det blir minus 8 totalt. Right? Så avviket på den blå. Minus 8. La oss se på avviket kvadrert. Og vi skal fortsatt se på den blå. Begge to gjelder blå. Vi skal kun se på blå. Og da får vi 2 I andre. Pluss 20 I andre, pluss minus 20 I andre, pluss 10 I andre. Og det her trenger kalkeshjelp da. Ja, jeg har vel glemt en T her. Det den der, og så den minus, og så det pluss. Ja. Og så det pluss minus 20 I andre, pluss 10 I andre lik. Noen som regner ut av for meg? Noen som har kalkis? Da blir det 400, 800, 1200, 1300, 1300 og... 20 andre, 20 ganger 20, det blir ikke 400. 20 ganger 20 400, stemmer det? 20 ganger 20. Ta med dere gjerne kalkis på forelesningene, det greit å ha, altså. 20 ganger 20 400, dere enige? Ja. Og det her blir 400. Og minus 20 ganger minus 20, hva det? Det også 400, altså pluss 400. Og 10 ganger 10
Og 2 I andre 4. Så det blir 400 pluss 400, 800. Jo, man minus og minus gir. Pluss. Det derfor vi kvadrerer. Fordi at minus 20 ganger minus 20, hva det blir? Minus ganger minus er? Yes, bra. Derfor så blir det her pluss 400. Og derfor blir det 400 pluss 400 er 8. Pluss 400 er 1002. Pluss 100 er 1003. Pluss 4. 1304. Og la oss si at det helt hypotetisk har gått akkurat opp der, slik at disse kansellerer hverandre. Slik at vi bare, det ikke helt riktig, men la oss si at tallet hadde vært sånn at dette cirka null da. La oss si at de akkurat gått ihop, fordi at her det ikke kvadrering, og når det ikke kvadrering, så må vi legge og trekke fra tall. Så dette cirka null da. Men vi ser jo det at den blå ikke har null usikkerhet. Slik at dette her, uten kvadrering, ikke lurt. Ikke lurt som def av varians. Så det å ikke kvadrere dumt i forhold til, for da kan vi komme I den situasjonen at vi ser jo at den blå har mye usikkerhet og mye varians, men likevel så ser vi at avviket null. Fordi at vi liksom opphever hverandre og kansellerer. Men hvis vi kvadrerer hvert enkelt ledd oppe I andre overalt, da får vi akkurat det du sier at da blir minus ganger minus pluss. Så da plusser vi på alle sånne avvik hele tiden. Da plusser vi på dette avviket, pluss dette avviket, pluss dette avviket. I stedet for å ta dette avviket minus dette avviket, som faktisk blir null. Derfor det denne kvadreringen her. På definisjonen av varians. Derfor. Og det et ekstremt godt spørsmål. Og dette forklaringen. Vær så god. Ja, det et godt spørsmål. Og spørsmålet hvorfor har vi så mye parenteser? La oss ta den første parentesen først. Ok. Ja, du tenker på denne parentesen? Ja, den der, og så den. Og denne der? Ja, den to andre. Sånn, ja. Ja, riktig. Mm. Ok, nå skal jeg prøve å forklare det. Denne, og denne lurer du på. Og denne lurer du på, og denne lurer du på. Ja, greit. Nå skal vi se på det. Skal vi se. Bra at du har sånne spørsmål, altså, for det her veldig viktig. Var av x. Dere enige at varians, det bare forventning av noe? Så det av noe. Dere enige I det? Det forventning av noe, så skal vi finne hva dette noe men dette noe avvik, da, men det skal vi snart komme tilbake til. Men dere enige da at disse parentesene må vi ha der. For vi liksom, når du tar på den samme måte som vi har denne, det variansen av en stokastisk variabel, da bruker vi sånne hakkeparenteser. Når vi tar forventning av noe, så tar vi forventning av det som står inni hakkeparentesen. Men la oss anta nå. La oss finne ut hva dette noe for noe. Hvor noe lik. Hva lurt å bruke som definisjon av noe? Skal vi ta avvik? Eller skal vi ta avvik kvadrat? Hva foreslår dere? Bra. Og det som blir sagt I salen, det avvik kvadrat. Og avvik kvadrat, det kanongodt, og det helt riktige forslag. For det lurt, det hensiktsmessig, ser vi. Ok. Og hva avvik? Jo, avvik, det
avstanden fra gjennomsnittet og opp til verdien. Eller avstanden da fra verdien som ca. 170 I dette tilfellet og ned til ca. 150. Så avvik, det jo lik. Avviket fra den øverste her, for eksempel, som la oss kalle den bare x, la oss si at den x, og ned til, og forskjellen derfra minus snittet. Eller vi kan skrive det sånn, minus gjennomsnittet om du vil. Ser du det? Så dette her et mål for avstanden derifra og ned til snittet, og så mål på høyden her. Hvor høyt det her? Så dette et høydemål. Her har vi positiv høyde, og der har vi negativ høyde. Men for å ikke komme I den situasjonen at de slår hverandre ihjel, så må vi kvadrere det. Og derfor så må vi kvadrere hele dyret. Og når vi skal kvadrere et helt dyr, skal jeg til å si, da må vi ha parentes rundt det dyret som vi skal kvadrere. Altså opphøye andre. Da med I andre mener vi at det hele dette dyret vi skal opphøye I andre. Og for å markere det så har vi en start og en slutt på parentesen. Og da kan vi gjøre det på denne måten. Vi kan gjøre sånn. Så setter vi det inn her og får lik. E av noe, og hva noe? Jo, E av noe, vi skal putte inn noe her nå, og hva noe? Hele dette dyret. Og da alle parenteser må være der. For disse, og det den parentesen, der. Og den den. Så den parentesen må være der. Og noe I seg selv, Noe I seg selv har jo også en haug med parenteser. Og derfor så blir det sånn I andre. Og hva skal stå inni der? Jo, det høyden, positiv eller negativ. Men for at alt blir positiv, for å være sikker på at alt blir positiv, så kvadrerer vi det, for at minus og minus gjør pluss. Har noen godt spørsmål? Skal vi ta oss en pause?